Hei, hei tid, så det etter her vi noen nødgjum parste av Hjertamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som redigerer Ljøe, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til henta parsten av Hjertamal. Og jeg ferdig å spyrja, Paul, hva ligger til av hjertet i det? Ja, det det som jeg taler meg til dem nå i Tjar og det jeg tror i versen jeg har lagt bra noen 2 og det sørste versen, ja. Det han sier til at det deg vi han sier at det deg vi lovende det sjalais. Vi lovende deier fra lovende. Ja, akkurat. At her hever alltid talas terst til min fra det første av at jeg leste for han sier til vi lovende deier fra lovende for at det skal liva fire godt krossfester ved Kristus og nå det ikke langer jeg som livet når Kristus lever i mer og livet som nå livet i holden om livet i trunnet av sånn gods som elsker meg og gav seg selv for meg. Jeg setter ikke nøye gods urgjelte, tog fast rettvise vil lov, så jo Kristus deier til ånds. At det vi har vært nek framfor meg, så snett og at jeg har falt med ikke har klart å tale om meg som heter bråte løser, at vi lovene deg fra lovene, for at jeg skal liva for god, og krossfest for Kristus. Og nå det ikke langt jeg som liv. Det alltid vurse for meg som tar jeg og taler, mer og minne at det som taler, og ikke han som sender på, og i sted Kristus her. Som det var godt i amen til vi også. Og vi bygger i sted Kristus her. Vi satt for godt. Jeg vet at det ikke så nevnt å finne inn i den rette hatten, det vet jeg. Men jeg har lykket som sakna til og i munnen taler. At det han som taler, som det sangvers sier, så vet han jo Herren som taler, og og to. Herren kan virke, om to ikke kan. Det to fra måret. Alt annet gjør han. Altså. Det lukket som en sånn balans i midten. At det Ja, jo. Ja. Jeg hører det. Det hører meg, ja. Ja. Jeg sikker nok til at de som hører det, de gledes vi til som du kommer vi. Ja, nettopp, ja. Og de, ja. Jeg halte en annen kapitlen i Galaterbrevet. Sjåvan Galaterbrevet som det og alt år som det men dette kapitlen her en så øyla frigjørende kapittel som hele tiden vil øyla lyte tidsen til. Ja. Alt det som ligger frammanfyr som grunnt under tog som han sier her. Og som årsøkjen til at han kommer til disse nye støvn her. Og jeg legger mest til, jeg har vært sendt inn i Galaterbrevet og sett nå sørst nesene. Og jeg legger mest til hvordan, ja, jeg vet ikke hva det første året men hvordan nidker, at danske året Paulus 4 nøyene og måter lovene. Ta det kommer til rettvisgjøring, og til dette snurrsjonen. Og hvis vi tar det her verset her, ja, han sier, vi lovene, deier fra lovene. Så faktisk loven har dømt dere til deier. 4 det skal liva, 4 gode. Men så sier han, krossfest ved Kristus, og nå det ikke langer som livet. Nei, Kristus lever i mer, og livet som nå livet, vi holdt nå livet i trunnet av sånn god som elsker meg og gav seg sjåva for meg, og kanskje man kan omskriva det her, for jeg kanskje skilja lysende bedre til å holde stender ofta for noe negativt. Ja. Ja. Men det ikke her.
Och onkel omsättning säger och löve som nu liv av folk, alltså här är hjörne. Ja. Eller att han naturliga löve, likamslöve som vi lever här. Ja? Liv i trunne av sånt som älskar mig. Och ta gånger fram till här att han tossar två dimensioner av löve. Till helt klart. Att den ena dimensionen är här han dejer, ja. Och det innara löve vi trygg av Jesus som ger oss rättvis och som ger att hela anden här tidje bygg för oss och giver ante okkara nytt liv og liv i hela tiden. Og så det her, man kan kanskje si at det ytre livet, det menneskenslige livet, ja. Og her halte jeg veldig ofte, og han sier hva vi halte dere vil komme antallige, at vi kunne føle dere og fullkommen. Så det ikke et tog, ja. Men jeg føler ikke det alle togene, og man sier det på at livet som nu liv i holden, liv i utrunne av sångods. Ikke skoen, men utrunne, ja. Og til eisen uttrykk, og dette her livet som Kristus ui okkom. Han tror på til livet. Han tror egentlig ikke på seg selv langs. Og på sin egne forelegger og egenlegger, ja. Og til som vi har nevnt også før eisen, dette her, dette sammeljøve, harmonieren, samklankeren, og i middelen, dette nødja livet, som kommet inn ui okkom, som ja, jeg vet ikke, det kan man ikke ringt å forklare, men til livet som etter loven det, til hver alle tøyene det, fra tøyene dere første foreldre ble utvist, så levde det jo en deians tilstand i forhold til goda, men nå så liv kom jo i her, og her det at innskje at det blir harmonier i middelen til akkurat nødja innere liv, og så akkurat ytra liv. Ja. Og jeg halte at, vi skal si det som jeg halte, at det her Paulus peker av heilagjering. Ja, hvis vi setter det sammen vi akkurat antallet i godstyrkan, så stendte det at det bedre lika mokkere fram. Ja. I Romfrån 12, va? Akkurat. Som livan til høyla, god til domlet offer. Det akkurat antallet i godstyrkan. Og ikke bare å knæ som et annet alt, men vi omskap vi endre noe kjenn sinnesåkere. Ja, nettopp. Så vi kunne skilja hva vilja Herren sier, et la feta. Ja. At det gåva, det domlige og det fullkom. Og ta hever han sagt sånn jeg, at vi høft og ikke vidt ta farne, altså. Kjalt om. Det vit, altså. Ja. Her det fullt flertall, ja. Og jeg sitter nok så langt vi her, og også at jeg vil ikke gjøre det nødja menneskene overratt, ja. Det reise at det må vi donka til å gjøre det overratt. Og halte at det minne videre, tvärst emot det vi åker, alltså det är människa och i Kristus. Ja. Och han och jag kommer. Och jag läser han säger han i köknen och säger hur Jesus ber om att sin ögonlöjden ska vara verlöjden här, alltså. Han för fra lärarsvännen, men han vill inte bara för tajmen, men också för tajmen som vi tar av vittnesbordet kommer til trygg, va? At det øysten skulle være øyt, og så videre øyt. At det skulle være øyt vi akkurat, sier han. Så at enda noen om færene, og i råkne igjen. Så her så, og metalligene godt av øynt, og så det, som vi så ofte var nevnt, vevnen gir råkne ikke til skammer til, kærløyge gods utdelter og gjørs nokkara. Vi har det andan som giver nok ned. Så alt atren til stavfesting, 4 stavfesting. Ja. Og vi så å si øtlomprøven
om akkurat bär akkurat stöv och akkurat tillstånd i Kristus. Ja, han brukar och Jesu brev någon av vanliga stärk och kvassår och i måter lålärarna. Ja. Öjliga stärskor. Ja. Det är faktiskt så stärk att det klarar inte alltid omsätta det så kraftiga som Paulus uttryckte. Nej, nettopp. Ja, det är verkligen åtäckande alltså. Ja. Och det värt en samtal, det är värst en samtal. Så satt som man är förefyrta. Ja. Alltså att vi antar någon att få att det fram som Herren vill ska komma fram. Tror jag att det är honom någonstans så dyrbart. Jag vet komma in och i att det är som Paulus säger i Filippbrevet och ett livsbrev. Att han ber om att jag antar vårstams och åpenberingar till kunskap om se att skilja vänner som vi kallar vi. Hvordan røyker det at arverans i mittelen til høylav. Og hvordan jeg medleser kraftans Og åkken som drikva, som han visste i Kristus. Det han røste han oppfratt om deg. Sette han vid sin høyre Og han tog åkken inn vissar her. Inn og i. Det aller høyligste altså. Kunne du godt si, ja. Så til akkurat støva. Og han høyde vel tritja. Av honom som utdente vers och som Kristus röstes från dig som sigrar i vi sent och dig och allt det som här tog göra tid. Ja. Han kände själv månen i mittlen. Ja. Att vara rätt röna att vara rätt förstört efter låna. Ja. Och så är fullkomliga att övergeva sig till Guds nöje. Och vi kunde bara läsa det som han skriver. För jag får en hitling av hur realligt det är. Alltså. Och det händningarna som till gysar alltså, kan man gå säga. Ja. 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 Men det är inte äntligen nöjt att vi äntligen halka hentan tøyman till att det är alltså. Jo, jag hade att det är rätt intressant, men jag hade man kunde hukta på vad är det som driver Paulus till att säga sig tingen här. Ja. Så han nu tar han om till inre livet som han finns ju tryck var Jesus och så tar han om det naturliga livet som ska fortsätta här intill vi fär ut ur likan ettla han kommer åter hämtar ockarna. Og hvordan det så uttrykker seg. Vi tar nevnt Paulus, han forfyllte jo alle timer som tror jeg Jesus Kristus, og ble så selv en pastor av tog, og fullkomlig ivergav seg til å være tog lærer i hatt til løyen, som man kan si. Ja. Men han tar han så forklarer her i begynnelsen av kapitlet her, så sier han fra en henting som gjør til at nå kommer måneder i hvordan løyve uttrykker seg. Så han har fullkomlig ivergivet seg, og sammen vi taimon hettningene som kommer til Sigva Kristus og til å si at i verden ikke hettninger langer. Men, og Peter kommer seg her av Vitja, og han gleder sammen vidt dem, og er glaver, og han har fellesskap ved sånne her hettningen som han annars ikke tørte ha fellesskap vi, for han kom inn her til Kjolvån i Joppe. Der sendte på etter denne Joppe. Den første hettningen som ble... ja, Cornelius. Cornelius, ja. Og altså, han tørte ikke å være sammen med hettningen. Der sier han vi Cornelius eisene. Ja. Da han kommer inn til Cornelius, som den første hettningen som kommer til trykk, va? At de vet jo at det ikke mer løft som gjør det at det har samfunnet av hettninger. Ja? Men nå tar Kristus kommet inn. Ja. Og Paulus tar det beina min tilsyn. Ja. Så uttrykket til at ja, men jeg kan ikke
jag kan inte vara så här om alla. Jag må vara samma vid ödlorna. Och Peter så till, och han glädjes i ödles ner. Men så kom han näkrar. Och till tar från Jakob som man säger. Han säger att alla näkrar kom från Jakob och att Peter samma vid hedningen. Men tar kommer. Drog han sig undan och skilte sig ut. Tog han rattes tar av omkärningsna. Till så säga, jag kan gott undrast att vi att här kommer från Jakob. Men det enda gott, jag syns att Apostelsen 15. Och tar stannar hålla fast vid omkärningsna. Men det kommer från en apostel. Som eisne finner i bådskaperna. Og tar vilje heva til at hedningene her, og i galatisk samkomnen, at tar skulle omkjøres og halda lovna, til annars det ikke ordentlig. Da. Og nå, Peter, han ble bensjen, han trekker seg, han vil ikke lete henne skjutja til at han sammen med hedningakristne. Paulus stend fast, fullkomlig, ja. Og han fer alvorlig holdt ved Peter, ja. Og her året som han sier, ja, nå må jeg bare lese at det til Arne kom fra Jakob, og at han sammen i hedningen, men tar komme, drog han seg undan og skilt seg ut, tog han rett og større omkjøringen. Samme vi hånden hikla vi eisen i hine jødene, så at enda Barnabas var riven vi av hikletarra. Men så nå bare Paulus etter. Men jeg så at jeg gikk ikke beint fram etter sannleikene og i evangelien. Sier vi Kefas eller vi Peter, så alle hørte, tu som gjøti erst, lever som hedninger, og ikke som gjøte. Hvordan kanst du ta tvinga hedningene at leva som gjøter? Og han sier videre av nåttur, eller videre fødde gjøter, og ikke syndere av hedningene at, men av tog jeg vita at menneska være ikke rettviskjørst av lovverskån, men vi trygg av Jesus Kristus, så her vi eisen tro av Kristus Jesus, for at vi kunne være rettviskjørte vi trygg av Kristus, og ikke av lovverskån. Tog av lovverskån være ikke holdt rettviskjørst. Og så frem og tås av vi her i kapitlet her, og han sier at her at bitch oppatter til at vi bredd nyer, viser meg sjåmans lovbrådare. Til å si at fer han nå atter a bitcha det gamla lovarsystemet oppatter, ta han syndare. Ta han lovbrådare, ja. Og tog kommer han til at tog vi deg, lovene deg fra lovene, for det skal liva for god. Akkurat, ja. Så alt hitt toma ytra, som bare ikke skia, til man vujtja, for jeg nødja løyvene som kom inn og igjen, vi trykva Kristus. Ja, det så befriande. Det så befriande. Ja. Og jeg har oftast ikke av i akkurat hendet kapitlet, og også, altså, det var godt at Paulus ikke eisen var riven vi. Hvis Paulus var riven vi av sånne hiklen, og han kallet det hikl, han sier at det ikke vil kan gjøre. Ja, men så hadde vi ikke noe frelsesbrev, som er det galadrebrev. Nei, nettopp, ja. Nei. Nettopp, ja. Men nå eier vi et frelsesbrev som sier dere hvordan frelse vi der. Nettopp. Ja. At det en standard. Ja. Altså, det må man bare si, ja. Og jeg skriver jo litt syndromet til her, nettopp om det her, ja. Jeg var ikke til limer så tungt i hjertet. Jeg som bådskaper som vi opprona personlige, vi kommende til åkken ødlom. Altså han var personlig Paulus, men det var fint at han skulle komme ut til ødlom. Ja. Og da tar jeg også om bare tar inska personerna som har halkat sitt liv till herrarna och ser hur ofta tungt det är chatta med det. Kommer ju jag nu då. Så får man upp en kärlek till dessa personerna tror jag. Ja, vi vill ha bättre om att vidare tar som
ber och Norrias. Rättkar i år sen så sådär. Att det vira tøyras. Och jag var alltså glad över det att det kände så virringen med min hjärta i för tajmen. Självt om inte skilte så när jag var vatten och onkor så visste jag mig att så tryggan så tajmen. Tøy att tajren tar om på en lärare som har skrivit gott sätt alltså. Akkurat, ja. Så som han ser till Timoteus så. Och till det är rundfullt att läsa alltså. Och sen tar jag ut att det träller ta att in ja. Hur sen han byr trällarna vira herrarna chassar. Tar det då. Tryckvant ja. Och på tandmata bitcharna kan samkomna på att tandmatan så. Ja vira tar. Tar det tryckvant. Och så att kan komma till gåvara. Ja. Det är öra näxovare som du finner det du läser i köknen. Brön. Ja. Jag var inte att du sitter inne vid sorgen. Jag blir grundläggande gåvan alltså. Det är hooks som man kör på. Nu kan jag ganska svårt akkurat hur det är lärmässiga i samkomna det. Ja. Men jag har intryck av att ta bäge tunnbattna och ungdomsåren. Ja. Och eisen uppe på innebattna och ungdomsåren. Ta stås boskaper stärskar. Näckstärskar. Ja. Ja. Näckstärskar. Vi hörde om att det här frälsesbrev. Ja. Galaterbrev, ja. Ja. Och så rambrev. Ja. Sen så rykte en sån näckskall som uttryck just. Men lät heller inte ja. Det är mer en väldigt siktning alltså. Att jag finns ju till uppvändning alltså. Och i hela löjka och i godssätta och som jag finns. Ja. Så med någon föräldrar först och så igen. Det var som den uppblandade mjölkårsens alltså. Det är inte blandat något på i alltså. Nej. Så mäta det. Kvöjtjante och det gör det inte så som jag är nog spännande för själv att man löser dessa sannolikarna att man helst verande. Men det har ju slett vi och i. Nej. Och i kunskapen det har vidan slett inte. Man där tror jag Paulus säger att han skammas sig vid evangeliet. Ja, det är det. Ja. Vi kunde skammas vi också själva, men inte vid evangeliet. Nej, aldrig i evangeliet. Nej. Det ständer öliga störst i det här öjsna. Hvis du är höjlor och ompår till ett han som bär och det här. Ja. Så ständer man öliga väl alltså. Ja, evangeliet är så förlösande att vi tar ofta vi och naturliga liv och tors först att fylla vi. Ja, och så är det så. Man kan se att det är lite, men allikevel det var som det var däckar. Till döms det så som vi tar som är så ofta nämnt. Om 17 Korinthierbrev tror jag änden är att Herren är ranten och att vi som vi angått anled någon avspeglar dårgods vet vi omprøyt som moment fra dård til dård som Herren og i ranten. Altså at det er så forløsant. Så han sier bare hvor det verst. Ja. Alt vidt som vi angått anled. Altså det er alt. Så er sakna godt. Ja. Och så tänker jag i 4 kapitel. Så tänker han under och säger ta var hesa tjänast. Att det tar miskom vi tar finns. Som vi sa det inte med. Och vi har sagt att läser från så brukar han grulla kraftig år. Skamlig lögnegott. Och vi handfärdigt orkos så ärliga.
Vi får ikke fram vid svitje. Nei, vi gjelder ikke sannløykan åpna fram, talar vi til samvetskap hvert menneske, vi at det takker med til oss. Og så sier han eka som pura forløste meg, det en evangelium okkara fjall. Så det at han fortepas til fjall. Her som godrin kjestnøy med over blinda hoksaner innan vantrikvand. For at hei. Fyr er ljøse fra evangelium om Dord Kristus her. Altså ljøse fra evangelium. Också der tid. Ja. Ljøse fra evangelium. Akkurat. Altså, at det fjalt for jeg ljøse fra evangelium, ikke skal skøyna for dem. Altså, mitt og i ødlån så kommer det seg. Fortjent det inn. Ja. Så hvor det fjall? Tog. Så Ja. men ikke også sjølvar pratka vid. Kristus Jesus som Herre. Her kommer det at det uttrykker fram. Ikke åkken sjølvar. Men Kristus Jesus som Herre, og kun sjølvar som tjenere tikkere for Kristus er skålt. Altså, jeg må bare si at hvert det har gjort meg godt, og særlig at det er så stare. Jeg har haft gåa tog at lyse, og glett meg inn og i sannløyganar, og til herfra at det språtte, at jeg må ikke være teka nekra dård fra hånden. Men han vil gjøre meg til løyt, vi ser. Ja. Så hvor ikke kjennes vi, han og hans verska. Ja. Ja. Det er såles vi er han mest. Ja, Til vi kjenner okkon. nettopp. Hans versk og i okkon. Ja, akkurat. Det er her vi vil ofta krasja. Ja, det er nettopp her. Akkurat her. Ja. Ja. Så evangeliet er så omfattande Ja, at Jesus han kommer og som det stender her og i Filippebrevn, kan lukka lese det her høyla velkjent, det er i øren kapitlet. Da han sier, samme sinnelig er vi uttikkelse å være Kristi Jesus, da han var en så god, råkna han til ikke for rån av å være jaunløyde gods, nei, altså selv om sies han undantøy, gjør det seg en så tjenere å være menneske og løyker, og ta han var stigen fram som menneske, sette han seg selv var lagt, så han var løyen til deian, ja, kross deian, og det vil så si at han får ned under okken ødel. Altså, han var ønsken som la inn i under atter her som Jesus får. nei, Han som var god, og har godens makt, akkurat. og godens stort, Ja, og sida fra seg. Da. Og det er det så omfattende at det er ønsken som kan si at det røkker ikke med. nei, Det omfatter ikke med. altså, at det er så utrolig omtekende. Ja. Det er, altså, alt som høyre henne her bådskapen om Jesus Kristus kunne takke hetta til seg og råkna hetta som sutt. Ja, God råkna med rettvisan, heilegan, syndafrujan, vegna verste som Jesus gjør det for okkona. Og det er her vi dør med han. Og det er eisende uverlegget bare ut herfra at vi kunne liva til livet som han ikke vil liva, som han har attlokna liva. Det må alltid hava så støy ui til fullgjørda versen som han hever gjørs, nettopp. og som er lagt inn i okkur vi hele andan. Akkurat. Ta ikke for å feile av verlegant. Nei, det er det ikke. Nei. Nei, det er ikke for å feile. Det er alt visst. Ja, det kom til jeg jo ha sagt, det vil sagt på sånn. Kanskje ha en annan hårta, det vet jeg ikke. Særlig som han, Josef Prins, sier at ta et høyre nærke, som virker fremmant for en ekvån, så være det ta et og bedre fram. Skjønner du? Ja, jo. Jeg kan fylte jo noen, men jeg hadde ikke Paulus fylte jo noen her. Ja. Det hadde jeg ikke. Du, Paulus skammer seg ikke via evangeliet. Nei, slett. Men det mennesket i okken og det kjenner fra meg selv, det er ikke å være vær. Ja. Så det er for at
lägga sannläggan öppna fram. Ja, akkurat, ja. Ja. Det är ganska verkligen joke om ödlorna. Nettopp, akkurat. Så det är bara kraften i evangelien som kan virkelig sätta människor frihet och frälsa, som kan rensa samvisken innanifrån. Och jag må bara säga till atter, alltså, ta och i detta verkliga fylte mot innare människa. Ja. Jeg har ikke året lyset det vi, men det ene jeg kom tankar om, men det her kjenslan av å kjenne seg renare enn et nyfødt barn, som annars det reinaste av mennesken, en nyføding akkurat kommet hjem, odolkar. Men den kjenslan som hele anden gav inn og med, han visste meg rensanene i blånen, og Golgata versjonene, hun gjør det til at jeg innast inne visste at jeg reinare enn den nyfødda baden. Hvor forklarer hatta? Og hatta her, ja, jeg kan ikke si at det forfyllt meg, men det fyllt meg, lukka sujan. Og han det kjenslan av eisne av vita til at, ja, men her ønsken som undantidjen, at ei hetta sama. Og tog det for mot vi kommer, jeg vet at det er samme for det, det så tydninga mye at vi får henta bådskapen fram. Så mer ble hatt ikke en større verløyde. Det ble en større verløyde som satt her tøye. Tøye og i lese brev av nødt om hver fyrsta. Det var en så offringen. Sammanhånda bara kom till middag om center då. Ja. Kvoi askarna kvoi och blev jag bort. Så hur mänkan var ska alltid inte bli krist. Han sa som vi är vid en annan. Bär fram sig själva. Luta läsan för god. Rönsa samvetskakar. Så att det är en versk. Så att tärna in och liva inte god. Ta upp det här. Det är inte sagt och jag som värsta. Nej. Det är ett otroligt vers och störst. Det är hans blåa Golgata flöjt så. Rönssätta samvisko, tyna och mojna. Som tryck var Jesus. Och kan rönsa samvisko tyna som ivast. Inte ivast. Sånt. Hekk og liv. Ja. Til liv var jeg sånn en krossfesta mann. Det var stunden og liv for det. Og jeg minnes godt, her på en under sjokk, og her var et høym som de sunk og sånn, det var intervensjon. Og så sitter han der her, Henriana, at hun var sin eldre enn jeg. Hun sitter og synker, se, så är det. Det är liv i ett blick på att det plötsligt en lamm. Och jag vite och kom gänga att vara boj. Alltså se och le, alltså att flänna. Ja, så jag sa det sådär. Så ser det av mamma att jag kom in. Så såg det mamma böjna upp på mig. Väl vad så att det betyder. Le. Se och le. Han lärer sig det. Det är det samma som har förskott. Hekk och liv, det är liv. Och jag söker in. Krossfästa man. Nu i stunden är liv för det. Jag ser det att de på en tog i och nervös. Det är blåa som flesta det kan. Hekk upp på han som det blev lätt ut för det. Alltså, det var ångat väckat. Nej. Och i grunden säger hon, hick, se och lev. Alltså, Ja. det är det hon säger. Det var inte le, men lev. Det är liksom kvarvor i ändan. Ja. Och att det här är man en piltur, ja. Och då tar det som en piltur i tidsen in och så tar det bara sannläggar. Som du själv tror, men du vet inte rättliga. Alltså, hur ser allt fyrhjälsar, ja. Så händer det jag vet. Det är otroligt, alltså.
Men han ikke vær som tar jeg at her verset ble pura klart. Fire mer, altså. Og Hebreabrevnen. Trygt noe i åren, og alle tøyne åren. Det som var gjørst var trygt. Og jeg er over. Alt som han gjør det var trygt. Og jeg er over. Også der tid. Ja. Det er... Du nevnte altså bønnene til Paulus her i Efesos 8. Ja. At han skal lade opp eier hjertens okkara, at skilja vognene og kraftene som han nevner her eisen, ja. Og det er faktisk ganske høvesbønnen i det. At vi ødel, at vi skilja at det er som året gjør dere. Nettopp. Og vi har finnet hans anta til at lære å skilja vi. Og til la Paulus er helt og fætlet av hjertet til at det som han sier, at de som tog imot det skulle få altså kraftene og virkningen av det som han taler om vi åpenbering. Og moneren mittel det gamla og det nødja er at det gamla ombåer et system som sier utanfra at du skal, og nu måste du, men har unga kraft att tillföra att det kan göra det som virkkraft. Men ta nødja kommer inn i okken og virkar innanifra såleisne at vi innskja, vi får troen etter at liva i samsvær vi til livet som han givet okken. Og så er en øyelig måneder. Hitt er de verk som unga du kunne hjelpe samviskene, men ta nødja livet til arbeid ut fra en regnar samviske. Alla tøyene. At det var et evet offer han kom vi. Ja. En affär för alla har rensakerne. Jag var nog så upptagen nu. Det är nog fejsvitsa som jag gjorde förra. Och så kom min Facebook med aimisk personer som vi har känt upp John Louis och sände mindre av dem och det flesta alla personer där är människor som jag vet och chagnaren ja. Och de som jag har där lika kom som är och då som är livet än och så för jag också med sig tjänsterna. Och så så kan Herren være nøye til at skriva sin drömta. Alltså det som rördes ju i mer och så gör det här alltså jag får att skriva men det var inte som om det tog vi att använda det rätt det var inte sortligt men det byggde mig av medlen när jag går upp. Och han som känner till kaltgods från början av och i samlöven och i herrarna. Han vet att detta nya liv i Kristus det är kolvältande och sätter en helt annan dam att tillvärna. Ett annat här har vi skrivit lite syndrom. Och vi finner i sån versen och Jakobsbrevet den omätliga månen. Tog om anker höjrar i årsens inte gör det är han alltså medvår och hickar att naturlig anleds sin aspekt. Han hickar av sig själv och försöker han just det och glömmer allt vi har 8% så ut. Att det är medvåren alltså. Och så det vi alltid ver. Det är kommit lätt i spekler. Skott om akkurat. Och så har jag glömt det. Precis så är ju ta. Och men så ser man att han som skoar in i fullkomna lov frälsesins. Och hade av vi tog så han var inte glömskor höjdare.
Men gerar verskens, han skal være sælor i verskesøyn. Røyn og lydades gusterskan for god til færen etta vitsa færleis og antjur trångtorra, og halda seg avtolka igjen av heimen. Og i hæson det sørsta som skriver her. Og dette bare samband med alt det som jeg skriver av vitsa, men allikevel en person her, og så mynt av okkom på av, og han kom her. Og i hæsar sjæl og røyn og lydades gusterskan. Færen fram og lika med noen, og ikke langer mot egna. Jeg vet lika mot tempelaliantans, som mer og som jeg har fra gode, og ikke min egne, og sette sørsta. Gjør det personlig, dette sørsta 20. vers. Dorskjepter, til god og lika med min. Altså, at det en utsagt som var med å skrive. Ja. Og til honom for jeg takka, at jeg kan ære han og i mun og likan. Ja. Det stender fløytall, ikke? Om alt litt kvant. Ja. Og i braun. Det akkurat det. Men vi sendte ikke i morgen, så var jeg inne her av Øren Korint 2, ja. Ja. Og hadde lyser så av medelig av almonen og i midtelen at gjøre noe av plikt. Ja. Og så gjøre noe ut fra en fytling som gjør det, jeg kan ikke lade være ved å gjøre det. Ja. Og han tåser om, jeg ser her i Øren Korint, han tåser om disse innsamlingene som han har sett i versk, som gang fyrir faktisk i flere land. Og han lyser her til i Makedonia, og han sitter lyser som nøye. Og han skriver til Korint om teg i Makedonia, at vi kunne ha tikkum brøver til nøye gods, som given samkomne i Makedonia, at hovast til var hardt røynt utrångt. Hever tog iverstreimande gledetarra, være så i iverflå mitt og i djupa fatakdom tarra, at det gave rykliga og gavmilt. Til etter førmån gav det til vittnige, ja, ut førmån av egnon entingon. At det kunne ikke lade være. Og det var så lenge som at de bøna om å slippe være vi og hjelpende til henne heilov. Og det gav ikke bare så som vi hadde valna. Nei, det gav seg selv vi, først herranon, og så igjen i okkon, vi vilja gods. Og så sier han her, i vers 9, jeg hopper ned her, hva grunderlig under, hva det som gjør til at man kan liva så lest, ja? Og her sier han at de kjenner jo nøye Herre okkara Jesu Krist, at han fyre tikkara skuld, gjørdes fatakker ta han var rykker. Fyre at tid vi fatakt hansara skulle være rykker. Og her at det ombyte som så framherskende i Øren Korint. Vi var fatak, han var rykker. Så gjørdes han fatakker, hvor jo 4 visler ble rykker. Det hadde de, og i Makedonia finnes fætrøy. Og jeg sa om at altså, de hadde jo ikke at gjøre av, men det går jo likevel. Ja. Og hadde det her for lengt og ut om det som det naturlige for dere mennesker. At det kan bare tilskrivas, som han sier her, hessa nøye gods, som var fattelig tegnelig lot. Og til hatt liv i her, at jeg kan ikke lade være vi, ja. Hva det som skal være, at han tar seg ikke bare om å gjøre her, altså i midtelen, men eisen vil gjøre seg selv. Først herren noen. Å gjøre seg selv i til herren, for jeg ser meg ved øren å kunne tjene likhamn. Og han nevner også at jeg skulle få og så løs kunne gjøre. Nettopp. Det var alt annet versk, altså. Ja. Det kommer inn og pass. Og det som har vi også, jo stedet nå, hjemme som er selv, til tråden etter at færa til hantan, færa til teg,
Jag kommer här som tarvar er. Det är otroligt tråden. Hon tröjvärst. Och tar han som vär med tråden. Alltså. Jag får komma här. Kom här. Och alla ställen. Vär tarvaren. Men så viskar Guds nøye. Så viskar den. Ja. Hon viskar hatta fram. Ja. Det är inte oförst alltså, affärer till. Självan det tar man inkre och onkora. Och ganska upp i alderdommen nog så längt. Att säga. Men nu så gärna att det är så starkt och i färre möjlighet så att man vänjer sig till att man kan inte. Så blir det så störst. Att jag vill be Herren om att jag är en chaufför som kan komma vimmar att jag vet att jag är för att säga. Det är akkurat som sangren, kom och vittna om det. Vittna öjna för att säga. Detta på i värsta bära. Det är ett hjärta. Latt ska göra. Kom och vittna om det öjna för att säga. Alltså kom åter och kattlig är så kraftigt öjsten för att höjmon. Som känner sig inte till det. Men själva det är öjliga när färre nu. Jag tar höjmon som jag platt jag vid som jag upplevde jag och mätade jag och i sig kattel. Och en mätade jag en kärleka från dem. Alltså, det blir snackat, sätt till att snacka om det alltså. Så det är av god, ja. Det är inte av människan. Nej, det är... Och allt är det hon och fyra tack. Som lät lösning av hatten kommande i livet och så en förälder som var så trygg herran och så möjligheterna och i sonen och då. Ja. Jag husker nu, du var så själv inne i Rambraun 12 kapitlet. Ja. Och han sier, tog vi nøyne med given, sier vi en og kvann, og så vi gjør, ja. Tog sier han, så vi tar nekva limer og en likam, men alle limer har vi kjemmastarv, så er vi mange og et likam i Kristus, men først for seg er vi limer kvørs annars. Ja. Og vi tar at vi nå har imenskar nøygav etter nøyne, og i okken er given, altså kvørs er, Ja. så lät jag okken om til nu er, og så nevner han imenskar tjenester her, ja. Og det som så hukse at du nevner det her, du har haft en vanliga nøye til at tjene akkurat på handamaten her, Paul. Og til sikning for så og fedlende ikke mennesker. Det er mest du selv atter. Ja. Og det som så hukse at vi har imenskere tjenester, men leder vi dere fytle av hans kærlighet, hans nøye, og hans anta, så kommer det til uttrykk og i sånne imiske nøygaven og tjennesten som han gjør. Ja. Jeg kommer omgang til, jeg blir for gammel i fronten, jeg kommer omgang til jeg kommer inn i hattaverket som du har haft et liv i, så skulle vi begynne for 4,5 siden et eller annet. Men her er ikke med noe annet. Ja. Og Anja sitter her, utan henne, hver var vi til, altså, hvor så åkken det, utan Anja sitter. Og hvis Ronny ikke tok seg loven som fører ut, altså, så var det ikke skil da. Og hvis ikke atter, for langer atter, eller inne i dette huset her, altså, hvis ikke de hadde til kattelig her, at de har sendt ned som kan sende etter ut. Altså, men sammenlagt så virker det som et likam. Nu nevner jeg bare hettar her, ja. Men det er som medlemmene andre tiltøk av forskjellige. Alt det som hever så et oppspring fra seg nøyene, som bor i okkar hjørsten fra hånden, det virker den samme antena. Hans ant. Jeg minnes det kommer sår til nekvar igjen, ja. Og så sier en brev hvem vi om at man igjen har kvultarheimet til å være en kvinna som långt så är hon möta vi ett lättare för en av vidsen. Och jag säger, jag kom, här, jag ska vara det, säger jag. Nej, det kan inte vara för en tag, 17 vers. Det var nog större morgonen, så jag får bara att så kort jag så rätt, ja, kvällt.
Så kom två män och Eva satt en tre och så ber jag tar för henne och då det var lyckas som en slags gröjingarbönet den vägen. Ja. Men jag satt så henne med antar bäva. Och så för han sirener upp och illa så jävligt harst. Och nu är det hoppet som blir färgmästare och KIS. Ja. Akkurat han det. Ja. Och det var jävligt som tar boltrej. Och hese männen färra så sted. Och jag färger ut mot i horene. Men så hitt jag att det var en av dessa kvinna. Och hon är djupt avlukklig. Djupt avlukklig. Så jag kör på horene att och sett mig så en natt. Och här fick så kontakten. Hon säger, jag kom om bara samma en morgonen. Och den var över till två i Abert och Sarepta. Då jag satt och läste i Bibeln. Och det var akkurat som en magnet som ville dreja mig till sig. Men det tar det inte. Jag säger, hvor kom det ikke? Det var han som ville det ikke, og han som ville det. Det var det problemet jeg sa. Jeg sier, men nu er vi sammen. Og nu kan det hende. Og så hendte det som hendte skuld. At hun kom, fikk fullkomna fri. Hun skulle nyer. Og om det akkurat det er et eller annet. Og hun får så nyer. Og da hun kom etter, så ringte hun til meg, men jeg var akkurat inne i Kyrkjatland der av Toften til TVR for. Og så var hun døgnet ved etter at forstyrret. Så nå er det ikke. Og hun ble ordentlig frustreret. Så sier jeg kommer jeg videre til seg. Jeg vil leie som jeg har løtt om. Jeg vil her om en tøyme. Og så kort jeg her, som hun bor. Kom inn av videre. Og hei, du vet altså. Altså, en videre altså. Datteren kom inn med han. Vitt var det her, hun pura var rundt. Jeg sier, når jeg tog han spiller pura rundt, det er ikke en med oss som er ute etter mamma tog inte. Säger bara vi igen. Ja. Det är slett inte jag i mynten, men det är mamma tog in. Känner Jesus. Och det är hans herre. Och tog med hon får rökt. Och så var det så för togen och ankte världen så syssen i havn och så. Så platt jag kom här. Jag vet inte. Men så tänkte jag på att det sista som är minnes. Och det har varit här ju i. Jag var bina komma av landsjukhus, jag vet inte en person. Och medan det är färdig inne i köknen det är så stående. In om och även hora. Långt inne. Alltså. Akkurat kvart är det av landsjukhus, det vet jag inte. Så måtte gänga köknen här. Och så ligger en kvarn här och jag sitter i egen i henne. Jag sitter långslen i egen i henne, men hur är det att jag kom tyst? Det var snäpprojt. Det var hon. Och jag visste inte vad det var. Så kom jag ut efter. Och nu sitter en sjukrasyster i ett litet lögn och gör en äta. Och tar hon ser henne rejer fyllt med ära. Så løper hun at nam her og 5 innat. Sier han takk hånden. Hun har bestemt kjenne det, og det var vel. Det var vært at han sammen kom. Det var alt en standant. Nå er det kommet til det sørste. Jeg skulle jo fære. Og bare at han tøytninger til jeg for henne. At jeg var til noe påget her. Og at jeg Arne for utjøkken horene her kviltaren hukte jeg troms og for innatt. Det kjørte jeg alle mål.
Ja. Också där till. Hvis jeg tror han en kvarvor. Det som drivkraften då i. Vi omsorgande för i ödla människan. Och till han som bor i oss. Nu är vi dattren ja till. Ja, nästan, ja. Till han. Till han. Som ju är lika med. Så. Livet som är nu livet. Ja. Är lika med. Liv i trunniga sånger. Ja. Som älskar mig och gärna så själv han för mig. Ja, ja. Alltså det är så störst. Och det är ångan så störst som nu. Ångan. Nej. Har du något annat att lägga träd på? Nej, jag tänkte bara lägga att det träd. Ja. Det var sikna höjda. Ja, det är lite läska. Jo, men det var virkelig var sikna höjda. Ja. Ja. Kan du be en bønnsam? Ja, takk for det. Løyve kjem her. Løyve kjem her og i mer. Og da kom så tullig inn. Tråden etter her var så sterk. At det var ikke mulig å sove. Etter å legge seg trygt å sove. For dette var avkjørst. Da jeg var en halvt unge dronker. Og alt med vi som var nesten til trojer yngre enn jeg. Men kan vi undra det støvefeste som var i hånd. Men hver så innhatt her. Han som lagt ned her. Så bøttene lagt. Og takk for det. Høyen tok jeg med foreldre og syskjen. Og herre, takk der for deg og kjalt. Hvordan du har hatt omsorgen for meg. Og jeg pryser der for mot høym, for mine kone, og for herre, hvordan jeg ganger opp og ut til at jeg skal være at han som i august nei. Takk for det, og takk for dette høym her. Takk for mamma ute i kvøtjen og pappan som så ugen og i at alt skal fungere vel. Og Anja som sitter her, og så det Bodjan her. Og så det Daniel og jeg, som også slipper å være vi. Takk for dette versk. Takk for at vi nøye bedre enn livet. I Jesu navn. Amen. Amen. Så var det som parten av Gjerstamal kom til enda, og vi får takke for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvånen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Parten av Gjerstamal som har vært her kan du finne av YouTube, om du leter etter Iktus Sjønvarsp. Hesen parten, han kommer eisen av å lagt oss her, og han kommer eisen av å sender av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesefer.